Hei alle sammen, og velkommen tilbake til Norway Twins. Jeg Guro, og i dag så skal jeg vise dere en veldig enkel back-to-school sminke-look-ting. Det august, og det betyr skolestart for mange. Nå skal jeg innrømme at jeg har jo ikke hatt første dag eller skolestart på mange år, men likevel så kjenner jeg jo på det at skolen begynner, fordi jeg har venner som lærere, og ser det at folk begynner på skolen igjen og sånn. Pluss at vi vet at dere, mange av dere, begynner på skolen igjen også. Så i august så har vi tenkt at bloggserien skal handle om back to school eller skolestart. Så den første videoen blir da en enkel sminkelook fra meg, og så kommer Pia med en enkel frisyre etterpå. Jeg kommer ikke til å ta på meg en foundation, fordi hvis jeg skulle gått på skolen så vet jeg at jeg hadde ikke giddet det rett og slett, og stått opp så mye tidligere bare for å få på meg foundation og sånn. Men vi skal sminke øya litt. Jeg tenkte jeg kunne starte med øynbryna, fordi bare tar jeg en sånn klar mascara og tar det gjennom øynbryna, bare for å feste dem litt. Ikke feste dem, de er ikke løse. Forme dem, heter det. Nå bruker jeg altså viewfinderen som speil, så det her blir jo spennende. Det ser ut som det går fint. Gleder dere til å begynne på skolen? Er dere nervøse? Hvilken klasse skal dere begynne i? Skal dere bytte skole kanskje? Gå fra ungdomsskolen til videregående for eksempel, eller fra barneskolen til videregående? Da ble jeg imponert. Fra barneskolen til ungdomsskolen, mente jeg. Som eyeshadow primer så skal jeg bruke MAC Paint Pot Painterly. Bare fordi at jeg har lyst til at øyenskyggen min skal sitte hele skoledagen. Fordi når jeg først har stått opp tidlig og sminket meg, så får det jammen holde. Nå bare bruker jeg Lorac Pro Palette min, for den har jeg speil i, så kan jeg bare titte litt ned samtidig. Jeg digger den her som eyeshadow primer. Jeg tror jeg har brukt den i så å si alle sminkevideoene jeg har lagd noen gang. Men det er bare fordi at den får sminka til å sitte ordentlig. Sminka? Øyenskyggen til å sitte ordentlig. Jeg har også hørt på det siste albumet til Adele i hele dag, mens jeg driver rydda leiligheten her. Så jeg har den på huet, så jeg går og nynner på den hele tiden. Da tenkte jeg at jeg skulle zoome dere litt inn, så dere ser hva jeg gjør på øya. Ja, nå var vi plutselig nærme. Jeg skal bruke Lorac Pro Paletten. En ting som er sikkert er at jeg ville aldri gått for en veldig, ikke skarp, hva heter det, sterk øyenskyggelook når jeg gikk på skolen. Så det, men ikke en sånn veldig glittrete heller. En fin mellomting. Tenkte jeg skulle bruke de tre fargene her. Det er Light Pink, Mauve og Sable. Jeg har plutselig blitt vant til det å begynne med crease-fargen. Så jeg skal begynne med Mauve og ta den på kosten. Og så skal jeg, så drar jeg den gjennom sånn. Jeg husker aldri hva de heter på norsk. Er det global linja det heter? Og igjen så bruker jeg viewfinderen som speil, og da går det litt sånn hurra meg rundt. Så skal jeg da ta light pink på hele øyelokket. Og da bare tar en sånn trykkefølge. Oi, sånn. Den kom veldig sterkt frem på kamera. Den er ikke så sterk i virkeligheten, men hallo! Ved å bruke en lys farge på øya, så føler jeg liksom det at det åpner øyet litt mer, at det blir litt sånn, jeg ser litt mer våken ut, synes jeg. Så tar jeg da blandingskosten min i mauve igjen, og går over i creasene en gang til. Og så helt til slutt så går vi da over med blending kos, og så blander vi sånn at det ikke er noen skarpe linjer. Som du husker så sa jeg skulle bruke tre farger, og det skal jeg. Nå tar jeg Sable, som var den mørkeste fargen, og den skal jeg bare ha litt grann av. Så hvitt på kosten. Og så legger jeg den helt ytterst. Og da bare trykker jeg den på sånn. Og så blander vi.
Sånn, og så det bare om å gjøre å få det likt på andre øyet. Da skal vi ta på mascara. Da bare krøller jeg øynevippene selv. Det gjør jeg først. Da må jeg se i speilet, for jeg tar ikke sjansen på å gjøre det så langt unna. Så vi bare plasserer dem inni og trykker ned. Dette her er virkelig litt sånn der torturapparat, egentlig. For er man ikke forsiktig, så kan man klemme seg noe veldig. Eller få øye på noe. Som mascara så skal jeg bruke en kombinasjon av de to tingene her. Det er Yves Rocher Sexy Pulp Ultra Volume Mascara. Den er veldig, veldig bra. Og så er det da Maybelline New York Lash Sensational Lash Multiplying Mascara. Så da begynner vi med den her. Man ser forskjell. Det var ett lag ferdig. Så tar vi ett lag til. Det hjelper faktisk også å sitte og se kanskje liksom litt sånn nedover. Nå er jo det her en, altså det syns jo på en måte at man har på seg sminke. Det er kanskje ikke alle som får lov til å sminke seg. Jeg vet ikke hvordan det er nå. Jeg kan ikke huske at det var noen regler på det når jeg gikk på skolen, at man ikke fikk lov til å sminke seg på en spesiell måte eller noe sånt. Jeg vet ikke om det har blitt mer vanlig nå. Hvem vet. Som leppeprodukt så skal jeg bruke den her, hva er Max Factor? Jeg har jo, vent da, kanskje det står her. Nope. Det er en sånn to-stegs-ting, at du først tar på leppeproduktet, og så tar du på den her som er en sånn balm-ting etterpå. Så da, jeg gikk for en veldig nøytral rosa farge, for å kalle det det. Skal vi se. Jeg liker denne fargen veldig godt. Jeg synes fortsatt det er litt rart å sitte og filme sminkevideoer, fordi at det er liksom, det er ikke noe jeg føler jeg kan sånn kjempegodt da. Så det føles veldig rart for meg å skulle liksom vise dere hvordan jeg gjør det, fordi at jeg føler ikke at jeg får det til noe spesielt, men ja, ja. Så da tar vi på den balm-tingen etterpå, og det skal tydeligvis gjøre at den holder mye lenger. Og det er jo greit, for at det siste du kan når du sitter på skolen er jo å dra opp leppestiften og så mye. Så hvis han holder lenger, så er jo det fint. Helt til sist, så skal jeg gå over med det pudret her. Det skinner. Det er L'Oréal Paris Nude Magique BB Powder i Medium Skin. Og da bruker jeg bare Real Techniques-kosten min. Og så bare tar jeg det utover hele ansiktet. Dette er bare pudder, men det gir litt farge, så jeg liker det. Igjen tenker jeg kanskje at man skulle tatt på det her før man tok på mye annet, men ja, ja. Pudder i øsen. Da er jeg klar for skolestart. Jeg håper dere likte sminka mi, eller hvordan jeg sminka meg, eller hva jeg skal kalle det. Nå kommer Pia med en enkel frisyre som dere kan også bruke. Som en sånn liten ekstra bonus-ting på den back to school-videoen her, så tenkte jeg at jeg kunne vise dere en veldig kjapp og enkel hårfrisyre som dere kan bruke på skolen. Dere har sett meg ha den frisyren her utallige ganger i vloggene, for det er på en måte den frisyren som regel jeg har når jeg skal på jobb. Den er veldig kjapp, veldig enkel, og det jeg liker med den er at for det første så bør du ikke føne hele håret før du lager frisyren, noe som er veldig greit om morgenen når man har litt dårlig tid, og for det andre så er det en veldig fin sånn andedags hårfrisyre. Det eneste du trenger, det er to strikker. Jeg bruker en litt tynn, og så bare bruker jeg en sånn vanlig strikk som jeg alltid bruker.
Og det du gjør er da at du tar den siden du vil ha flettet på. Jeg tar da den siden som jeg har mest hår på grunn av sideskillen. Og så kan du da bruke så mye hår du vil. Jeg pleier ikke å bruke på en måte alt for mye hår. Så jeg pleier liksom bare å ta opp en liten del sånn. Så grer jeg den sånn at ikke det blir noe, holdt jeg på å si klumper, men klumper i håret har jeg lite av uansett. Så deler du den bare i tre. Og så fletter vi, og da kan du flette, jeg fletter ganske stramt nå først, og så løsner jeg heller opp fletta etterpå. Det her er en litt sånn der jukseting hvis man ikke helt klarer sånn pariseflette, noe som jeg ikke er sånn kjempetrent i å gjøre enda. Så det her er litt sånn juks, jeg skal vise dere etterpå. Men da bare fletter jeg den til nederste håret. Jeg har litt oppklippt foran, så jeg kommer ikke til å kunne flette helt ned, men det gjør ikke noe, for den her blir borte i hestehalen uansett. Har du sånne plastik eller sånne gummistrikker til hår, så kan man selvfølgelig bruke det. Og for å løsne opp flettet, så drar jeg bare kantene fra hverandre sånn. Og så samler jeg da håret opp i en hestehale. Og da bruker jeg den strikken her. Og så bare lager jeg en litt sånn messy bun ting bak i nakken her, for det er veldig greit for meg å få ting vekk fra ansiktet når jeg er på jobb. Så tar jeg en fliseklemmer, og så bare legger jeg, hvis det er noen tufser som står litt opp, så bare legger jeg den. Og så får dere da den flette her, og når han ligger sånn inntil hodet sånn, så kan det på en måte se ut som han har flettet inn i håret. Men det har vi ikke gjort, vi har bare flettet den og lagt den utenpå, så det er mye lettere. Så nå håper jeg dere får en veldig, veldig fin skolestart, og lykke til med et nytt skoleår. Trykk liker hvis dere likte denne videoen her. Abonner hvis dere har lyst til å få med dere flere videoer. Vi er tilbake hver eneste dag med ny video og ny vlogg, og neste søndag så kommer da video nummer 2 i denne videoserien. Tusen takk for at dere så på igjen, og så snakkes vi. Ha det!